Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny sesong med La oss bygge. Det kom et forslag i den sesongen her om å bygge et slott. Men vet du hva, det har jeg lyst til å prøve litt for meg selv først, for det har jeg aldri bygd før. Jeg har gjerne lyst til å ta på meg den utfordringen, men per akkurat nå så tror jeg kanskje det blir litt for heavy for meg. Og i tillegg så tror jeg kanskje at jeg har lyst til å vente på katter og hunder, fordi der kommer det da runde tak. Så det blir nok da enten en speedbil som da kommer ut på galleriet, eventuelt at det blir slått da i sesong 3. Det får vi nesten se om. Per nå så har jeg da begynt på 1,64. Nei, det tror jeg ikke at den var. Det en 50x50 tomt i Willow Creek. Altså, den heter da Oakenstead, den tomta her. Altså, det oppi det nabolaget der hvor Bella Gott og Mortimer bor. Og det jeg har tenkt å bygge nå, det rett og slett en liten sånn mansion som jeg fikk i en versjon, i en drøm jeg hadde her før helgen, og som jeg ikke klarer helt å få ut. Men jeg ikke helt sikker på hvordan jeg vil ha det. Jeg har egentlig bare sett visjonen på fremsiden her, så derfor så begynner jeg da med det. Og der klarte den å sette seg fast, men det greit. 2, 4, 6 kanskje. Ja, gjør det. Og så tar vi da den ned der. 2, 4 og 6, så tar vi den i en sånn. 2, 4, 6, og så tar vi den ned dit. 2, 4 og 6, og ned sånn her. Det godt mulig jeg kommer til å endre det her etter hvert også. Vi får nesten bare se det. Men altså, per akkurat nå så tegnet jeg da bare liksom fronten, sånn jeg liksom så det for meg. For det som sagt, jeg har ikke peiling på hvordan jeg skal gjøre resten her. Skal se her, da bare tegnet en sånn liten bak her. Altså selvfølgelig, det blir større etter hvert. Men akkurat nå så blir det da den størrelsen her. Jeg bare fjerner den her, som den da kom feil. Og så tar jeg og dupliserer den, og plasserer den oppå her. Jeg tror kanskje at jeg vil dra den litt sånn langt ut. Ta den to ut på begge sider. 1, 2. 1, 2. Det blir litt rar form det her. Tror jeg kanskje at vi gjør sånn her. Ja. Og så her. Har jeg da lyst til å da sette den sånn. Og så kommer jeg da til å sette inn den slik her. Og så et gjære av noe slag da. Det samme her også, egentlig. Vet du hva? Jeg tror kanskje jeg har lyst til å gjøre litt annerledes her. Skal vi ta den ut sånn. Vi gjør det samme her. Tror jeg kanskje at vi skal vi dra ut den nå, kanskje? Og så som sagt, nå jeg bare prøver meg frem her, fordi jeg har ikke peiling på hva jeg egentlig ser for meg her. Vi drar ut den der.
På en måte så hadde du den mest ideelle å hatt inngangsdøra her, på en måte. Dette ble vanskeligere da, enn jeg trodde det skulle bli. Nå ble det litt stille der, for jeg må tenke hvordan jeg vil ha det her. Det er egentlig dumt å begynne med tak allerede, men jeg ikke vet hvordan jeg vil ha det bak her. Så jeg tror kanskje vi er nødt til å bare prøve å forme det bakover her av noe slag. Jeg tror kanskje jeg har lyst til å ha en langs med her. Og så er den litt sånn cirka... Der er den ikke det. Nei, en til. Sånn, ja. Slik. Så tror jeg kanskje at jeg vil ha en sånn liten bodanslag her. Og så et sånn svømmebasseng bak der. Tar vi da den der, og så setter vi inn en sånn den her. Nå er jeg skikkelig konsentrert her. Sånn her. Kan vi ta inn en sånn her. Oi, det var feil. Sånn her altså, og så tar vi da den her nedover her kanskje, eller sånn noe slag. Og da på en måte en veranda her. Så jeg kanskje at jeg har lyst til å flytte på den her litt. Jeg tegner den på nytte. Nei, det ble en rar form. Sånn, og så tar jeg da en dør opp sånn, og en, skal vi se, en, to, er det ikke det? En, to, tre, ja. En. Opp. Og kan jeg gå ned ett tak, så blir det kanskje litt lettere. Det var to stykker, så bare fjerner jeg en der. Oi, det var feil. Så fjerner vi den bak her. Sånn. Slik, altså. Jeg tror kanskje at jeg har lyst til å begynne med den her, for nå har jeg en såpass god visjon på akkurat den her, og så har vi med den begge her. Her skal jeg bare få lagt sånn her, fordi de der foran der, de skal på en måte være sånne uttrekkdører. Og da kan vi ikke ha tak over dem.
fjerne de to der. Sånn, og så kan jeg da fjerne den her, selv slik. Tak oppå her. Sette en sånne. Det går ikke. Det går intet. Så jeg litt usikker på det her I taket, så skal jeg bare fjerne det bitt litt, og så skal jeg bare teste en annen idé der. Dytter den helt ned, så slipper den å bli sånn monsterstor. Det så egentlig bare helt dust ut. Så egentlig veldig dust ut. Se her, små vinduer, ikke de små, men kunne kanskje hatt de der. Finner jeg ikke igjen det vinduet jeg egentlig tenkte på her. Åh, så det så bare dust ut. Ja, vi kan ha det der, og så bare tar vi noen vind... Nei, den her bittelitt. Sånn, skal vi sette den... Nei, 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 nei. Nå, vi tar den sånn. Inntil videre. Og så setter vi den på et sånn, hva heter det egentlig? Takpynt! Sånn. Og så, ja, ender vi taktypen her. Tar vi på en sånn, den kanskje? Ja, why not? Slik. Fjerner gulvet innvendet der. Supert! Og så fyller jeg ned resten der etterpå. Så ble det her igjen, da. Tror jeg kanskje jeg har satt meg litt vann over hodet med et så stort bygg.
Skal vi se, tar vi da de to fram der? Eller nei? Jeg tror kanskje at vi kutter ut den her, og så tar vi da den her. Hvis jeg kan få lov til å ta tak i den, takk. Da tar vi da den bort dit. Og så det døra her. Da blar vi oss ned til vi finner dører. Og så alltid et mareritt å finne ut hvilken dør du skal ta. De passer kanskje best til de vinduene der. Ja, jeg tror kanskje det. Skifter vi til de her. Litt flere døra passer ikke så veldig bra til den forrige der. Passer litt bedre til den her fargen. Og så tar vi da den her, og så og så bare legger den der med hans. Opp! Det var kanskje litt mye vinduer her, men... Jeg tror jeg kanskje heller vil teste med de her foran. Det var kanskje litt finere til. Nå er jeg skikkelig i tvil på hvilke jeg skal ta her. Ja, vet du hva? Jeg tror kanskje jeg tar de her. De er nok finest til det her. Da fjerner jeg den. Legger vi på sånn, og så fjerner jeg den, og gjør det samme her borte. Egentlig så kunne jeg dyttet den her ut sånn. Hvorfor blir ikke det her definert noe som et rom? Sånn. Ut den der. Det jeg gjør her nå, kan det være noe at jeg skifter om... Nei, vet du hva, det der så ikke bra ut, så jeg skifter det med en gang. Fjern det her. Så ikke bra ut i det hele tatt. Den her står den egentlig litt utenfor. Det gjør den. Ikke helt sikker på hva jeg skal ha under der da, for å prøve å få det til å se greit ut. Jeg kan jo ha... Vet du hva, jeg tror jeg kanskje tar den hele veien opp da. Det ser kanskje litt bedre ut. Åh, de legger seg så dumt! Jeg tror jeg bare fjerner de her, og ser om det er det som gjør at det legger seg sånn. Hva er det som gjør det? Så.
Sånn, der legger den seg litt finere. Åh, og da dyttes den ut. Greit, da får vi... Det får vi jo ikke gjort. Da heiser vi den opp. Det var litt mye, og der... Det går litt sånn så fint tankeren. Og der tror jeg blir mye, så da svever den. Så da det bedre da med litt glitch. Ja, det der overlever vi. Det burde vi. Kan vi da ta den her? Men det her ser kanskje litt dumt ut. Åh, gud, deitere, altså. Da ser på en måte så dust ut. Det jo egentlig det bedre alternativet. Jeg skal bare prøve en ting til. Oi! En annen ting her nå. Hvis jeg tar den der, og da ser det dumt ut. Det er den jeg har nå. Det ser dumt ut. Greit, men da blir det sånn. Det får det bare bli. Ta vi noen dør. Kan vi ta en sånn stor glassdør av noe slag her? Så vi har en som er helt glass, og det hadde egentlig vært helt supert. Jeg fikk helt lyst på den der, men... Alternativet er den, og det ser ordentlig dust ut. Vi har jo den her da. Den glemte jeg jo av. Fjern den. Åh, den har tre... Ja, vi kan ha den her. Det går helt fint. Sånn. Vinduer kan vi da ta noe helt plain her. Så de bortover her. Nå er skikkelig konsentrert her. Så de her. Nei, vet du hva? Jeg skal bare prøve en ting her. Sett vi da de der. Den bortover sånn, og så tar vi da sånn. Vi får se hvor langt bak er den sånn. Det tror jeg gjør. Det var smart. Slik. Jeg tror jeg kanskje har lyst til å gjøre det samme her. Nå skjedde noe rart om kameraet. Nei! Det der så ikke bra ut. Men det her ser jo greit ut. Skal vi prøve oss på tak da? Jeg tror kanskje at jeg har lyst til å fjerne nedover her også.
Den kan vi ha der, kanskje. Jeg har en liten idé der. Jeg tror... Kanskje skal vi gjøre det her også? Nei, vent med fjerne det her. Takk først. Sånn, kan vi da gå hit, og så tar vi da den her. Nei, vent litt. Bortover her, så tenker jeg at vi da har hovedtaket. Ikke den i hvert fall, men vi kan ta den der. Tror jeg kanskje at jeg mat meg selv litt grann I et hjørne her I forhold til taket. Men vi prøver. Det så jo bare dumt ut. Med den der tror jeg kanskje at vi fjerner. Vi må ha den inntil her. Duplisere den, og så setter vi da den borti her. Så setter vi da den her, og så drar vi den helt ut dit. Drar den helt ut hit. De her tror jeg fjerner. Bytt litt til. Det ser på en måte litt sånn feil ut det her. Bare legger vi den der imens. Vi prøver oss på den her da. Kanskje at vi har nødt til å få taket her bitte litt. Jeg vet ikke, altså. Kanskje vi bare skal ta... Kanskje vi bare skal ta en sånn der... slik glasstak på en måte. Nei, det så dumt ut. Jeg tror kanskje vi gjør det.
Sånn, og så tar vi der, og så går vi inn på farger, hvit her. Går inn på alt her. Sånn. Nå fjerner de her hullene. Slik der. Det så egentlig litt dumt ut med den der bittelille tomme der, men det vi kanskje kan gjøre der da, oi, ta vekk den. Tar vi noen sånne her. Jeg vet ikke om det var feil knapp. Så tar vi den et tak. Sånn, cirka der. Det kan jo egentlig funke. Så bare dupliserer vi den her, og så setter vi den på andre siden. Vi taper bittelitt her. Det er ikke helt optimalt det her, men det er bedre enn ingenting. Ja, jeg tenker kanskje det jeg. Jeg tror ikke at jeg har lyst til å ha inn de her, men jo, vi kan ha inn de her. Funker helt fint! Kanskje vi skal ha hatt inn en sånn søyle til her, sånn cirka, nei. Litt redd det kanskje blir litt mye med de her, men jeg lar den der inntil videre, og så si gjerne meningene deres om de. Ja. Jeg tror jeg kanskje har lyst til å begynne å fylle inn litt med farger og sånn her. Skal vi prøve å finne den her som vi har bak her. Tror jeg kanskje at sånn cirka akkurat her. Oi, det var ordentlig feil. På den første vi. Men sånn cirka her. Tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ha en sånn liten bulk bakover. Det her skal vi få fikse. Kan du ta og fjerne den der, for da trenger vi ikke den lenger. Dupliserer den. Så bare gå ned sånn at jeg ser hvor den skal være. Nå tror jeg kanskje at jeg dytter den et tak ned. Jeg bommet sikkert totalt på den der. Da så taket der egentlig bare helt dust ut. Der så pent ut.
Og der så det beint ut. Sånn. Sånn her. Nå jeg skikkelig konsentrert her. Jeg litt redd for at det her blir litt mye. Men vi kan jo ha et trehus da, med sånne enkle detaljer. Jeg tror ikke jeg har lyst til å ha den fargen. Ikke den heller. Det blir for hardt. Det blir for mye. Ja, hva vi skal ha her da, som kanskje kan den funke? Kan det? Å nei, den funker ikke opp til deg. Vi kan bruke den. No problem. Ja, vet du hva? Jeg tror kanskje jeg gjør det sånn inntil videre her, da. Så må dere bare si fra hvis dere bare, oh my god, hva er det du driver med her nå? Må du please fjerne det du har gjort? Nei, den veggen da tror jeg kanskje at jeg har lyst til å ha en sånn her. Sånn da, eller så har jeg lyst til å ha de sånn. Så har vi da den lille klumpen der sånn. Slik og slik. Sånn her. Så har vi da den her på den veggen der. Se at jeg glemte å male veggene på siden der. Slik! Kan være enn at jeg endrer det etterhvert, men vi får se den bittelitt. Ja. Det ser jo litt bedre ut da. Vi har en sånn cirka 6 minutter, så det vi kan gjøre her er jo da å begynne så vidt i hvert fall litt ute her. Tar vi da den terrengmaling-tingen der. Så gjør vi sånn her, cirka. Begge sider. Så har vi sånn fontener inni her. Det tror jeg hadde vært litt kult. Nei. Må minst være en segment bred. Jeg tror ikke jeg får gjort det på grunn av den her, så da prøver vi å bare fjerne den først her. Kan ikke... Hva er det under der, da? Fjern den, da. Ok, så da må vi gjøre det på de andre her, og... Får ikke gjort på grunn av den her. Fjerner vi den.
Sånn, og så setter vi den inn igjen her. Da tror jeg at jeg fjerner det her. Gjør det samme her også. Sånn. Jeg får ikke gjort det på den måten, men jeg kan gjøre det sånn her. Slik, og sånn. Så tar vi inn vannskytere. Prøv å få noen som er litt høye her. Den smikker går sånn massivt rundt. 2 og 3. Sånn og sånn. Coolio! Ja, og så var det det her da. Terrengmåling, maling, kanskje? Rekker vi få noen steiner på 2 minutter, kanskje? Så senkearbeid, eller egentlig ikke, for det er bare å plassere dem liksom, men åh, guri. Kledd til dem som har giddet å sitte og se gjennom hele denne episoden her, fordi jeg har ikke sagt mye, fordi jeg har vært så konsentrert, fordi jeg ikke aner hva jeg skulle finne på. Det er liksom så vondt når du bare har en sånn bitteliten visjon om noe, og ikke noe sånn ordentlig spesifikt. Men noen ganger så må vi ha noen sånne runder vi også. Det er ikke alltid at man vet hva man vil finne på å bygge. Man har gjerne bare en liten visjon om hva man vil. Og en 1-minutt-serie, så vi skal prøve å rekke det. Blir det bittelitt overtid, så tror jeg ikke dere har noe imot det. Hvorfor dere som gidder å se på det her? Sånn der, snart ferdig, rekker det fint. Så synes jeg synd på dere som ser på det her som podcast, fordi det her har nok ikke vært så veldig interessant episode det her, som sagt. Men, ja. Så, da trakk jeg det faktisk akkurat. Jeg kommer til å plante planter innen her neste gang, og så... Det er mulig kanskje å gjøre dem litt, for jeg så det ble litt sånn whoop her, og så litt mer sånn der. Men det tar jeg da neste gang. Jeg orker ikke å begynne med det nå. Nå kjenner jeg litt sånn småsliten i hodet. Så ja, det her er i hvert fall det vi har nå. Og så ses vi igjen neste tirsdag med mer La oss bygge. Da ble det noe sagt takk for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!